Til en ny video. Altså, i dag er det noe. I dag får du se noe dere nesten aldri får se. Altså, this is right here. I don't know why I'm putting it in. I hvert fall, i dag så har jeg tenkt til å... Hush. And it wasn't this moment Amelia knew she fucked up. Dere har lenge spurt etter denne videoen, men helst med en annen person, og jeg har ingen andre jeg kan spille inn akkurat nå. Men, altså, hvis dere vil se denne videoen med Hans Ivar, så vet dere hva dere gjør. Ok, det jeg skal gjøre i denne videoen er den veldig etterspurte reagerer til trender. Eller jeg vet ikke om noen norske youtuber har gjort det på denne måten, men mange har i hvert fall tatt sånn at de har tatt jenter reagerer på guttetrender eller jentetrender, også omvendt. Men jeg har tenkt å reagere på trender generelt, fordi mye er delt, mye er gutte- og jentetrender, og det er liksom, jeg føler, nei. Så jeg føler denne videoen kommer til å bli, hva skal jeg si, veldig misforstått. Ok, hør nå. Alle de her trendene, jeg har ikke noe mot dem. Alle de her trendene er fine på sin måte. Dette er mer min mening om dem, og om meg selv med de her trendene. Så hvis dere blir fornærmet fordi dere klær dere sånn eller sånn, så har jeg ikke noe ment noe til folk som går med det, fordi jeg sitter ikke på gata og bare... Hun kommer med det, hva? Ah. Jeg gjør ikke sånn. Jeg synes alle skal gå med det de vil. Håper jeg at dere skjønner siden jeg selv går med hva jeg vil, og da kan ikke andre det, ok? Så jeg håper ingen tar seg imot det her, nei, hva heter det? Tar til seg hva jeg sier om det her. Dette er mer bare for å gjøre det morsomt, og ja. Så, vi bare starter. Vi kan starte med halter neck topper. Jeg digger det. Det gjør jeg virkelig, fordi det er en veldig trend som er veldig basic. Det trenger ikke å være noe veldig sånn, det har vi aldri sett før. Halterneck og singletter og sånt har alltid vært noe folk har gått med, men det har ikke vært så inn som det har vært noe i de siste, eller de siste årene. Og jeg synes det er smukkpent, fordi jeg selv bruker jo, det vet vi jo, så hvorfor skal jeg sagt det var stygt, ok? Noe man ser på nesten hver eneste jente da, med mindre du ikke bruker det selvfølgelig, men det er liksom, jeg tror de fleste jenter har en sånn her type topp. Eller lignende, sånn cropped up-ish ting. Next trend! Brows on fleek. Jeg synes det her er både positivt og negativt. Altså, den her trenden, at det begynte å bli sånn brows on fleek, brow goals, brows, ok. Det er positivt, fordi jeg fikk, hva skal jeg si, inspirasjon, eller jeg fikk hjelp på en måte gjennom den her trenden, hvordan jeg skulle fikse bryna mine, og hvordan jeg selv synes bryna mine er finest. Og... I have them on right now, and I think they're pretty good right now. Okay. Jeg synes den her, eller det var positivt fordi jeg lærte hvordan jeg kunne få bryn som passer til mitt ansikt, og jeg synes at brows on fleek er veldig fint, det synes jeg. Men selvfølgelig så synes jeg at personen må kle de bryna da. Dere må tilpasse dere ditt eget ansikt. Og det er negativt, fordi folk kanskje har fått litt dårlig selvtillit og tenker hele tiden sånn her, oh my god, I need brows on fleek, oh my god, my brows are not on fleek, oh my... Altså... Jeg lagde litt sånn at alle må ha like bryn, og det synes jeg også er litt teit, men det er liksom 50-50. Bryn har blitt veldig viktig, og bryn er viktig til et ansikt, men liksom, det er en viss grad da, ikke noe på min. Ok, jeg tar en sånn tommel. Oh yeah, with my walls. Kunne her skikke. Og så har vi pannebånd. Dette er vel mest gutter som går med det da, men jeg synes at gutter med pannebånd er fint hvis du klær deg. Eller... Altså, jeg synes det her, som jeg sa, er fint hvis man klær det. Hvis du, hva skal jeg si? Hvis du ikke klær det, ikke gå med det. Hvis du liksom, det er jo ikke lett å skjønne hva man selv klær. Man vil jo gå med det man vil gå med, fordi man har lyst til å gå med det. Men jeg synes at pannebånd, det er litt blanding. Jeg synes det er kult hvis du klær det og du har stilen. Men jeg synes det er litt sånn, hvis du er liksom litt sos da, og så går du med pannebånd, hele tiden. Den stilen passer ikke helt sammen, men ja. Neste ting er også sånn jentepannebånd. Det er sånn som går liksom her. Ok, jeg har ikke den stilen selv. Det er ikke noe jeg kunne putte på meg. Men jeg synes det er kult fordi det er forskjellige mønstre, og det ser liksom, det er ikke... Det minner meg litt om den jeg hadde på når jeg var liten, sånn der på startet her og gikk bak hit, men... Jeg kunne aldri gått med det selv, så for meg så er det en sånn, for folk som klær det, jeg synes det er kjempekult. På for eksempel venninna mi Synne, hun klær det så godt, men jeg kunne aldri gått med det, så ja. Neste trend er
Sossestil. Altså, jeg vet ikke om det heter sossestil, eller om det er på en måte rasistisk mot sossene. I hvert fall den, hva skal jeg si, den klassiske stilen da, den penpynta stilen. Jeg, som dere kanskje vet, har aldri hatt den stilen, og kommer aldri til å få den stilen. Jeg synes den stilen er ikke veldig passende meg, og ikke veldig pen. Det er derfor jeg ikke selv vil bruke den. Men for eksempel ser jeg for deg gutter da. En sånn klassisk, pen, velkledd gutt. Det er jo ikke noe stygt å se på det. Det er jo pent. Jeg selv liker ikke den stilen, fordi det er litt sånn cash-cash da. Neste er langt hår på gutter. Dette er akkurat det samme. Kler du deg? Har du ansiktet til det? Klestilen til det? Så ja. Men har du ikke, og kler du det ikke, har du på en måte en ansiktsform som ikke kler langt hår? Litt nei. Altså, det er så mange gutter jeg vet om som har langt hår, som aldri børster det. Ja, det er så, liksom, se for deg at en person med gutt, altså en gutt, jeg skal ikke si at gutter ikke er renslige, men det er liksom satt et sånt syn på gutter da, at de ikke er like renslige som jenter, men det er jo totalt bullshit, har du møtt meg? Hvis en gutt ikke børster det, eller pleier det, liksom på like linje som jenter gjør hver dag, så vil det bli veldig stygt til slutt. Når jeg spiller Sims, ikke sant, så lager jeg sånne kule gutter, og da pleier jeg noen ganger å ha langt hår, og sånn kul sånn der tomboy-stil, bare der ekte tomboy, ikke tomboy-girl, liksom. Neste trend, the hole filter. Dere fleste av dere vet, eller dere som er mindre, vet kanskje ikke at hundefilteret på Snapchat er et ho-filter, altså et horefilter. Og jeg vet ikke hvorfor det ble oppkalt det, eller hvorfor det ble sånn, men min reaksjon til det filteret er at ja, det er søtt, men please ikke putt det på profilbildet ditt på Facebook. Vær så snill. Det er liksom, ikke vær så snill, det er... Jeg ser veldig mange gjøre det, og ja, man blir kjempepen med det filteret og sånn. Jeg digger liksom hvordan jeg ser ut som en hund, men jeg digger å bruke filtre når jeg er hjemme og snapper og sånn, og legger det på Snapchat. Så jeg legger ikke noe press på hore på den der filtret der, men jeg synes det blir sånn generelt alle filtre på Snapchat. Hvorfor ta det som profilbild på Facebook? Eller sånne ting. Du ser jo ikke sånn ut i virkeligheten. Men jeg elsker å bruke det alene, så jeg tror jeg vil gi den sånn. Next trend. Ok. Flash tattoos. Ok. Jeg elsker flash tattoos. Når jeg var på festival og i syden og sånn, så elsker jeg å bruke flash tattoos, fordi det er dritpent. Så har jeg egentlig ikke noe negativt å si om den trenden der. Jeg bare synes det var veldig kreativt oppfunnet, og utrolig pent å se på. Så jeg vil gi den trenden en tommel opp, for jeg har ikke noe jeg har ikke noe negativt å si om den trenden der. Next thing! Choker! Altså, choker, hvis ikke dere vet hva det er, så er det et halsbånd som sitter ganske tett inntil her. Og så er det sånne, noen ganger da, hvis du vil pare det med det, så er det noen små smykker her og sånn. Og som dere kanskje vet, så bruker jeg det veldig mye. Jeg digger det. Det var veldig inn for et år siden, cirka. Et og et halvt år. Bytte litt av moten, fordi det var da alle brukte det. Og nå har det blitt litt over til de som har stilen da, som bruker det. Eller, jeg tror, jeg føler det er sånn. Jeg elsker chokere, fordi... Og det kan gjøre så mye med et annet trikk. Neste trend er... Contouring. Altså, hvor du legger contour og bronzer og highlight, og det er ikke noe på. Jeg digger det, jeg bruker det hver dag. Så, det kan du kanskje se. Ja, har ikke så veldig mye negativt å si. Jo, ok, jo. Til de personene som bruker contouring... Som om de ikke hadde annen sminke. Altså, jeg sier ikke at det er noe fasit på hvordan folk skal sminke seg. Det gjør jeg aldri. Men det er en forskjell på hva som er pent og hva som ikke er pent. Fordi, ok. Har du en svart strek her? En svart strek der, svart strek her. Svart strek langs nesa som ikke er blendet ut engang. Helt kritthvit under her. Det er ikke så pent. Altså, det kan hende at folk liker den spøkelse og... Vi fortsetter med sminke og går over til overlining av leppene sine. Jeg overliner leppene mine noen ganger. Sånn som nå har jeg overlinet dem bittelitt. Det er liksom... Du ser det ikke sånn sykt mye. Men det er jo folk da som tegner en halv meter utenfor leppa si og tror det er pent. Jenta mi... Altså, alle skjønner at du ikke har dobbelt så svære lepper. Så gjør vi overlining en sånn, fordi det er både positivt og negativt. Men for min del så er det sånn. Den neste trenden er så mye som grått hår. Altså, ja. Jeg hater grått hår. Nei, altså jeg kødder. Jeg kødder. Jeg elsker grått hår. Jeg synes det er en veldig fin måte å skylle seg ut på. Men selvfølgelig, når veldig mange har grått hår, så er det ikke så veldig mye å skylle seg ut lenger. Men jeg farget håret mitt grått når trenden begynte å
liksom fade litt ut når liksom alle som hadde prøvd det var lei på en måte, eller det skal jeg ikke si, men ja. Jeg får veldig mange komplimenter på håret mitt, faktisk, til og med av voksne og gamle. Nei, men jeg synes grått hår er kjempegult, og jeg setter veldig stor pris på at det er veldig akseptert. Ikke at jeg hadde brydd meg om det ikke var det, men liksom, så jeg vil gi grått hår som neste trend, caps. Altså, caps har vært en sånn gigantisk trend, jeg skal bare si det, altså, det er det, og det er gått litt grann med nå, men i våres, på våren 2016 da, så var det veldig sånn, caps, jeg må ha caps! Men det var jo ikke hvilken som helst caps, det var jo New Yankees-capsen, som alle har. New Yankees er en trend i seg selv. Jeg eier ingen New Yankees-capser, fordi jeg føler at alle hadde den capsen, så jeg ville ikke ha den selv. Jeg sier ikke at jeg ikke er fine på sånne ting, men jeg ville liksom ikke ha alt som alle andre hadde også. Så ja, jeg har en Adidas caps, og så har jeg en fra New Era, og den viser ikke noe merke utenom på siden. For min del så vil jeg gi caps en sånn, for jeg elsker caps. Ok, next trend er bomber jacket. Jeg har nesten ikke noe negativt å si om hver trend, jeg elsker egentlig alt. Jeg elsker bomber jackets også, for jeg har 4 stykker, tror jeg. Jeg elsker dem alle sammen. Jeg synes det er en veldig fin måte å liksom, det er en jakke, men samtidig så er den kult lagd, så den ser smashing ut. Men det passer ikke med hva som helst da, selvfølgelig. Det passer ikke med folk som ikke har den stilen selv. Eller, den passer med bare vanlige bukser og genser og sånn, men den passer liksom ikke hvis du er veldig sånn pent kledd. Jeg liker best å pare liksom bomber jackets med trange bukser eller boyfriend bukser og sånne her bukser. Det er jeg gir bomber jackets sånn. Neste trend er highlight. Så highlight er så fint. Det er så fint, og jeg elsker den trenden. Highlighter, i hvert fall akkurat nå, så er det her oppe, altså. Det er jo dritfint, så hvorfor ikke bare kjøre på den trenden til halv og dør? Så, jeg gir highlight en sånn, fordi den er veldig highlightet. Ok, nei. Neste ting er boyfriend jeans. Og jeg har ikke noe negativt å si om det heller, fordi jeg elsker det, og det er favorittbuksene mine å gå med. Og jeg bare, nei. Boyfriend jeans har reddet meg på så mange mulige måter. Det drar jo opp den gamle trenden som var før når foreldrene våre var unge og sånn. Jeg synes det er kjempekult. Jeg digger. Jeg elsker boyfriend bukser. Ok, så jeg tror det her er alle trendene jeg har gått gjennom. Det ble en del. Men jeg håper dere likte den. Og som sagt, hvis du vil ha med hans Ivar i en sånn her type video, så er det bare å like videoen og kommentere, eller hva du vil. Så håper jeg at ingen, eller det kommer sikkert å være noen som blir fornærmet av denne videoen, eller tar denne videoen her negativt og bare... Åh, herregud, det er så sykt helt så lenge denne videoen, bare klager på andre. Det er ikke det som er meningen, jeg mente bare å være litt morsom, og jeg vet at de her videoene er hvertfall etterspurte. Åh, ja, why do you keep complaining about your shit, just say goodbye. Vi snakker oss over videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!